Hallo sammen, det er Matboksen, og velkommen tilbake til Luigi's Mansion 2 HD. Det er på tide med Underground Expedition. Det spesielle kompasset fant en annen vei til undergrunnen. La oss håpe de spøkelsene ikke gjemte klokkehandene så godt. Vi får håpe det, Igad. Gode nyheter, Luigi! Det spesielle kompasset viste en alternativ rute til undergrunnen. Det er bra for oss. Jeg markerte for deg. Ta fram dual screen din og se på det nå. Ok, da gjør vi det. Den normale veien er kanskje blokkert, men på utsiden er det en luke som finnes i Clockworks Court. Så vi må finne den luka. Ok, da skal vi gjøre det. Kult kompass. Og få med dette. Det spesielle kompasset er det som åpner veien. De kaller det ikke spesielt for ingenting. Ok. Nå, la oss snakke om de manglende delene av Clock Tower Gate. Vi ser etter klokkehendene. Du vet, tingene som forteller deg når det er på tide å legge seg. Jeg kjenner spøkelser, og de tok dem sikkert så dypt under bakken som mulig. Ho-ho! Lykke til, unge fyr! Ikke gå deg vel her nede, he-he! Skal prøve mitt beste, Igad. Kan ikke love noe som helst. Men jeg skal prøve. Jeg skjønner ikke, det er så skummel atmosfære på utsiden av det gamle klokkeverket. Det er liksom skummelere her ute enn inni selve Clockworks. Og det er liksom ikke så mye som skjer på utsiden heller, liksom. Så, sånn er det. Uansett, vi aktiverer porten. Jeg tror ikke det er noe på denne siden. Vi går videre. Jeg må også huske å finne buen. Jeg håper buen er nede i undergrunnen, så ikke jeg trenger å løpe gjennom hele klokketårnet før jeg går ned. Så jeg satser på at det er greia, og så... her er det et eller annet. Går det bra, Luigi? Det var litt av et fall. Men Luigi klarer det meste. Er den oppe i kassen her? Vil jeg ha den? Potet! Nei, det er en stein. Bare sånn, er det en potet? Kommer spøkelset bærende på en potet? Er Selina her nede? Er det potetet her nede? Men jeg tror ikke det var det. Det var en stein. Jeg lurer på hva som er i... Det er i hvert fall ingenting under senga her. Som står helt stille. Men det var et spøkels. Det var to spøkelser bare. Men er det noe hemmelig bak der? Det er en penge. En penge. Jeg ser en slags contraption. Jeg ser noe... jeg er bare sånn... Var det bildet av en gem? Det var det fjerde. Vi mangler ingen. Fantastisk. Det var bildet av en gem, tydeligvis. Jeg trodde det var bildet av en penge. Så jeg bare sånn, hvorfor får bare en krone? Det var litt antiklimatisk. Men det var ikke antiklimatisk når det var en gem. Ok, for jeg ser den tingen her. Et eller annet åpner den. Jeg skjønner, vi trenger noe tungt. Nei, og vi har ikke Vario til stede. Så da får denne steinen holde. Fantastisk. Og med det kan vi gå inn her. Ok, det er tydeligvis spøkelser i hallen her. Og bomber overalt. Vent! Nei, og jeg tenkte kanskje jeg trengte bomba. Fordi... jeg stoler ikke på... Jeg bare sånn... jeg så at gangen gikk videre bortover her, så jeg bare sånn... jeg stoler ikke på den. Det var bare noen få gullpenger. Det var litt teit da. Jeg håper det skal være en gem eller noe, ja. Nå mister jeg litt liv. Det er ikke så hyggelig. Det er bare en pickaxe i veggen der. Kan jeg gjøre noe med pickaxen? Jeg vet ikke.
tydeligvis ikke. Jeg skulle nesten tro det, men... Det skal også være spøkelser her nede. Egentlig burde jeg kanskje bare ta spøkelsen først og fremst. For da blir det litt lysere her inne, for det litt vanskelig å se. Og når jeg leiter etter hemmelige ting, så er det ikke alltid så lett å finne. Jeg ser i hvert fall at det noe bak her. Så her skal jeg gå først og fremst. Går vi inn hit. Oi! Canyon Narrows. Ok, det er fint og greier, men... La oss aktivere denne først og fremst. Jeg håper ikke denne blokkerer noe for meg. Jeg tror ikke den... Jeg føler ikke at den gjorde noe i det hele tatt. Jeg kan se gjennom her, da. Og det er bare for å finne ut at det er faktisk noe her. Og jeg ser den dør der borte som rister på seg. Da må vi huske at vi må til den døra der. Skal vi se... Ser vi noe annet? Egentlig ikke. Ok, greit. Vi går til høyre. Ok, Luigi, ta tak i den her. Jeg vet ikke hvor trygt det er. Men vi har ikke noe annet valg. Det var jo trygt nok det. Vi kom oss helskinnet over på andre siden av dalen. Men hvordan er det plass til alt dette her under dalen? Klokkeverket er nødt til å være på toppen av et skikkelig høyt fjell eller noe sånt. Jeg skal ikke ta tak i den. Fordi jeg så dette nemlig. Men... Sjekk i busken først. Det var ikke så mye ting, men det var litt penger. Og alle pengene vi kan få kan vi ta med oss. Ok, en hemmelig portal. Ok, å nei, det her er så stress ut. Jeg tror det er bare penger. Jeg tror det er bare penger, men vi har tid på oss. For det kommer sand. Ok, ta den. Og det er gullspøkelser. Ok, jeg skal gjøre så godt jeg kan. Ok, men jeg har litt... Får litt sånn packeren, holdt jeg på å si. Av dårlig tid. Så jeg må bare være så fort kjapp jeg kan. Jeg tror jeg må aktivere begge disse. Og så... Aktiver den, Luigi, ta den. Og så tar jeg også den andre her. Og så fanger jeg de to. Ok, vi fanger de to. Åh, ja, ja, nå snakker vi. Og da har jeg tid til å... Ja! Åh, så mye gull, vet du. Yes, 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 yes. Ok, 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 ok. Jeg tror ikke det er... Åh, nei, åh, nei, nei, nei. Luigi, ta den da! Ta den, Luigi! Åh, nei, skal jeg ha tatt den her først? Åh, det går, det går, det går, det går, det går. Åh, jeg var litt redd for ikke skulle gå. Åh, det gikk. Sånne ting stresser meg helt utrolig. Det er ikke bra for hjertet mitt med sånne ting. Jeg blir så stresset. Åh, ok. Vi fikk veldig mye penger da. Det liker jeg veldig godt. Ingen gems. Ok. Siden jeg gjorde det såpass bra, skulle jeg nesten ønske det var gems der. Men vi fikk mye penger da. Jeg kunne fått litt mer også hvis jeg bare hadde hatt litt is i magen. Så kunne jeg fått noen ekstra gullbarer. Men jeg synes vi gjorde det ganske greit. Men det skal tydeligvis være spøkelser i gangen her. Jeg har ikke sett et eneste spøkelse. Jeg ser ting som svinger opp i taket der. Åh, det er et speil. Åhå. Luringer. Så jeg bruker speilen. Oi, du, jeg ser deg. Vent. Hva? Hæ? Jeg ser deg, spøkelse. Hvor er du hen? Vent, er det en hemmelig ting? Nei, det er ikke det. Wow, ok. Hvor er det hen? Spøkels. Hæ? Gullpenge. Wow! Jeg fant ut den også. Kan det være at en av disse har en gem inni seg? Det kan hende. Er det noen flere esker? Nei, det er ikke det. Ok, for jeg måtte sjekke om en av de kunne hatt en gem i seg. Jeg føler litt at jeg, hvis jeg hadde lagd spillet... Hadde jeg ville gjemt en gem her. Det skal være en vei til siden her. Men det forstår jeg ikke. Jeg får ikke gått dit. Ikke her heller. Det står at det skal være vei inn på siden. Det er ingenting der. Det var litt rart. Men er det ingenting her altså? Stoler jeg på det? Jeg kan gå inn hit. Har jeg vært her? Nei, her har jeg ikke vært. Åh, men er det hit jeg skal, eller er det hit jeg ikke skal? Åh, det her tar oss opp til første etasje igjen. Kult. Oi, og der ser en gem. Jeg ser en gem. Jeg ser en gem der oppe. Åh, bra stoppet her. Bra jobba, Luigi. Det virker som du fjerner blokkeringen fra den originale inngangen fra den andre siden. Når du fjerner alle spøkelsene, så har jeg lyst til å utforske undergrunnen selv. Men for nå... Kom ned dit igjen, og finn de klokkenene. Ok, men jeg har enda ikke funnet en bu. Men jeg fant den gemmen her. Er det den gemmen vi er ute etter? Det er det. Ok, jeg skal bare se kjapt når jeg først er her. Er det noe for gjort i det rommet her?
Ok, jeg tror det greit. Jeg tror det greit. Jeg tror buen ikke der oppe. Jeg velger heller å tro at buen lenger ned et sted. Så får vi se. Men vi fant gemmen. Det veldig fornemme. Jeg bare følte at et eller annet, det må være et eller annet i den gangen her. Ok, her i hvert fall mørkt. Å nei, det alle disse bombene, som jeg ikke burde prøve å ta da. Fordi da mister jeg liv. Jeg tenkte kanskje jeg måtte bruke dem for å fjerne noe ting, men det ikke tilfelle. Det bomber overalt. Her føler jeg i hvert fall at de har gjemt et eller annet. Nøyaktig hva vet jeg ikke. Jeg skal dra i den der etter hvert, men... Jeg liker ikke hvordan den her ser på meg. La oss gå inn her. Jeg ble en mumie. Men herfra kan vi se ting. Der ser jeg en bu. Ok. Det er en bu. Og så ser jeg et spøkelse som plasserer bomber rundt omkring. Og gjemmer seg oppi der. Men buen? Hva gjør den? Jeg tror buen gikk videre ned. Fordi den gikk gjennom gulvet. Så jeg tror ikke den inni her. For det hadde vært for lett. Den jo ikke oppi her. Den gjemte flere. Det viste du ikke cutscene. Den viste ikke det cutscene, men jeg vet det spøkelse oppi her. Men den buen da skal jeg gjerne fått. Men det så ut som den gikk lenger ned. Det så ut som den gikk gjennom gulvet. Så jeg velger å tro at den ikke her. Den putter en bombe til oppi der, det fint. Ok, jeg skal dra den spaken snart. Ok, jeg tror ikke det noe mer hemmelig her. Vi får dra den her, for da fjerner vi veggen. Buen jo ikke i rommet lenger. Jeg så den fløy ned i gulvet. Så mest sannsynlig burde jeg finne en bu... Ikke ta meg tilbake nå, Igad. Jeg har ikke funnet noen bu enda. Luigi, kan du høre meg? Du må være ganske dypt under bakken. Se på den tunnelen! Det ser ut som det gamle klokkeverket ble bygget rett over en urgammel arkeologisk side. Vær forsiktig, hvem vet hva du finner her nede? Men la oss håpe at klokkehendene blant tingene du finner. Jeg enig med deg, Igad. Men den buen som forsvant... Jeg liker ikke det. Et bein! Wow! Give me that bone! Dette, jeg stoler ikke på noe som helst. Ingen hemmeligheter, nei vel. Ok, vi får gå videre da. Jeg så mistenksom på alt, for jeg skal prøve å få... Jeg som completionist skal få til ikke alle tingene, ikke sant? Nei, ikke stress meg nå. Nå skal jeg se rundt først. Før vi gjør noe som helst annet. Skal jeg se... Men hvis jeg går tilbake, hva skjer nå? For noe raste. Gullspøkelser! Nei, gulledekoppen mener jeg. Det er en til! En til! Nei, lysbåndet! Lysbåndet oppå der da. Ja! Det var bra, vi gikk tilbake for å se. Veien har blitt blokkert. Men i det minste fikk vi masse gull. Så det fint. Det koselig. Det liker vi. Jeg begynte først å lure på om det var et eller annet som har skjedd feil med lyden. For jeg hørte bare en veldig sånn during i bakgrunnen som var veldig statisk hele tiden. Men jeg tror det bare en del av sangen, rett og slett. Men det var liksom... Vent. Det er bare at den fylles opp igjen. Jeg tror ikke det noe her. Vi går, men... Jeg stod ikke på meg selv. Det er sikkert et eller annet kan glippe her. Ok, la oss prøve å få til alle disse gullbarene i hvert fall. Her har de garantert... Jeg har garantert lagt en gem et eller annet sted her. Ikke? Jeg så ingen gem. Men den var også mye kortere enn jeg trodde. Jeg trodde det skulle være mye lenger. Men det kan hende at... Er det en gem oppi her, tror du? Eller en bu? Nei, penger! Masse også. Ok, jeg tror ikke det var en gem der. Jeg tror jeg ville sett det hvis det var en gem der. Jeg så ingen gem. Satser på at det greit. Det kan hende det en sklid til. Fordi det der var ganske kort sklige. Jeg husker at jeg har sklidt en litt lengre sklige. Og at det kanskje var en gem. Men jeg kan huske feil, folkens. Jeg kan huske feil. Her husker jeg. Jeg husker jeg spilte dette her. Jeg har det faktisk på footage også. At her skjedde en lang glitch. Det er inn her det da. In the quarry. Jeg ser en gemmen der. Kan jeg bare gjøre sånn? Det var jo lett.
Vent, what? Sitter jeg fast? Hæ? Hva skjer her? Er spillet mitt bugga? Sånn at Luigi glitchet seg gjennom veggen. Så jeg var faktisk nødt til å spille gjennom hele oppdraget på nytt, for jeg var softlocked. Jeg ble liksom... Jeg var ikke her oppe, jeg var liksom... Jeg spånet ned under gulvet. Og jeg var støkk, jeg kom meg ingen steder. Det gjorde sånn at jeg fant en gem da, fordi jeg så en gem rett ved der, men jeg måtte spille gjennom hele oppdraget på nytt, som var litt kjedelig. Men sånn ble det nå bare. Jeg selger penger inn her. Ikke fylle opp med sand enda, jeg skal se hva som... Jo, for bak her. Jeg spånet liksom... Jeg spånet inn bak her, skjønner dere. Nei, jeg fikk det ikke med meg. Det kom alt for fort. Fordi jeg spånet inn liksom nede i gulvet her. Og da så jeg den gemmen da. Fordi det her var det jeg så liksom. Jeg var liksom et eller annet sted i gulvet. Så det gjorde at jeg fant gemmen, men jeg var støkk. Så jeg måtte spille en hel oppdrag på nytt. Og jeg hater backtracking, så det var ikke så kjempegøy. Før jeg plugger en høle der, så ser jeg også at det er et eller annet... Og det var kanskje bare en penge, for jeg tror ikke jeg kan gå noe videre den veien. Men hvor er den buen? Jeg liker ikke at jeg ikke har funnet den buen. Ok, men vi får bare fortsette da. Og blokkere denne. Jeg har et sånn svagt minne om at buen er et eller annet sted her. Men jeg kan ta veldig feil. Jeg kan ta veldig feil. Wow! Og det kommer flere. Og det kommer mange av dem. Nei. Kan dere... Oi. Nei, vekk. Jeg kom meg ikke vekk. Jeg rakte ikke. Det er så mange av de der. Nei, ikke gjør det der. Au, jeg måtte klø meg i hodet. Det er ikke snilt gjort. Jeg var ikke klar. Jeg var ikke forberedt. Ok, jeg får to av dem i hvert fall. Jeg mener... Men hvor er den buen? Den fløy ned. Jeg har ikke funnet den. Og nå går jeg oppover. Så det liker jeg ikke så... Jeg skal i hvert fall ha denne gullspøkelsen. Det skal jeg ha. Ok, jeg får bare ta dobbelt. Jeg har ikke tid til noe annet. Gi meg alt gullet. Må jeg bare... Nei, ikke plukke opp de spadene da. Det er så unødvendig. Det er faktisk så unødvendig at dere plukker opp de spadene som ligger der. Det trenger dere faktisk ikke å gjøre! Det er juks. Vet du hva? Jeg brukte så mye tid. Jeg er på å fjerne de der støvlene... De der... Hva jeg gjør nå? Hva har jeg tak i? Jeg fikk spøkelse faktisk. Men det var unødvendig dere. Vent, her er et eller annet. Ok, er det en bu inni der? Nå ser det som jeg er på toppen. Hjelp! Ja, men rekker jeg få tak i begge disse her? Ok, der er buen! Jeg burde spart den. Jeg er butin med ekstra gravy. Jeg burde spart den, for nå er det masse annet rundt meg. Nei. Det var ikke det lureste av meg. Ok, få tak i den. Ta den, Luigi. Nei, jeg må ta disse først, vet du. Jeg må det. Nei. Gi meg litt hjerter. Gi meg hjerter, sier jeg. Jeg kan i hvert fall se litt hvor de går, da. Ok, gi meg hjerter. Ikke penger. Gi meg hjerter. Dette går så dårlig. Jeg har 15 liv igjen. Er det mulig? Bu. Her kommer jeg til å få så dårlig score. Jeg får sikkert bronse. Jeg har gjort det så ekstremt dårlig. Hvor er du? Vent, er du her? Nei, det var den på... Hvor er den? Bu? Hvorfor finner jeg den ikke? Bu? Hvor er du? Hvor har du gjemt deg? Der er du! Jeg skulle ha ventet med den buen. Jeg hadde på følelsen at det kanskje var buen. Så jeg burde tatt spøkelsen først, men så var jeg bare sånn, oi, tenk om... Hvis jeg liksom venter at... Og kanskje ikke får den da, eller et eller annet? Det er ikke lett å vite. Dette her gikk helt ferdig. Heldigvis har jeg beinet. Og det beinet gjør... Jeg håper å slippe å få bruk for det en gang. Men det beinet gjør er at hvis du dør, så får du et ekstra liv. Det er et ekstra liv, basically. Så jeg hadde faktisk nesten bruk for det denne gangen. Hvorfor er det en klump her? Det er litt sånn mistenksomt. Jeg stoler ikke på noe som helst. Jeg ser også den kisten. Jeg stod ikke på noe. Ok, jeg tror... Vent. Hva er dette? Det var et eller annet. Det er en dør!
Ok, det er fint. Er det der vi skal? Dette er vel bare... Ok, jeg måtte sjekke, for det er bare sånn at ikke den tar oss vekk herfra, men greit. Jeg skulle gjerne hatt noen hjerter, ja. Jeg trenger hjerter ganske mye, faktisk. Ancient Chamber. Nei, Antic... Hva står det? Antic Chamber? Antic Chamber? Jeg vet ikke. Det er i hvert fall veldig mørkt, og jeg trenger litt flammer. Jeg ser ingenting her, jeg. Jeg må lyse litt. Det der hjelper ikke noe i det hele tatt. Men... Jeg ser ingenting. Jeg ser bare masse edderkopper. Ok, her så jeg denne tingen. Å, løp, løp, løp. Ok. Jeg føler meg ganske trygg her. Gi meg hjerter, edderkopper. Dere er snille å gi meg hjerter, ikke sant? Penger! Jeg trenger jo ikke det. Ok, kan jeg legge frem med den? Du blir der, du, ikke sant? Nei, for du er borte. Å, krukke. Gi meg hjerter, da. Nei, jeg kan ikke dø en edderkopp. Det blir for dumt. Det går ikke. Det er faktisk ikke... Det aksepterer jeg ikke. Den har respawnt, ikke sant? Ok, bra. For jeg bare sånn... jeg trenger den. Jeg ser ingenting. Det er så mørkt. Ok. Hvorfor gir ikke spill med hjerter? Jeg får alltid hjerter når jeg ikke trenger det. Når jeg først trenger det, så får jeg ikke det. Hva er greia? Edderkopp. Gi meg det hjert. Gi meg det hearts. Åh, ja. Ja, jeg trengte de så mye. Du aner ikke. Ok, jeg må sjekke alle krukene og sånn. Ja, jeg vet at den blir borte når jeg setter den ned, men jeg må sjekke da. Tenk om jeg går glipp av en gem. Det er ikke så gøy. Jeg fikk i hvert fall fullt med hjertet igjen. Jeg ser også det er en vei inn til høyre litt lenger bort. Det var ekstremt mørkt her da. Det hadde vært litt fint hvis det var noen flere lykter langs veien jeg kunne tent, så jeg slipper å gå så langt hver gang. Men jeg stoler ikke på meg selv. Jeg føler at hvis jeg... går rett fremover, så trigger jeg sikkert en cutscene eller noe, kanskje? Yay! Åh, ja, så kan jeg tenne på den. For det er ikke så langt å gå. Men er det noe gems eller noe? Ikke det. Ok, ja, flott. Jeg må nesten gå like langt da, mer eller mindre. Så mye hjalp det ikke akkurat da. Jeg kan liksom gå hit da. Jeg hadde ikke spart noen tid på å gå inn der som lykten var egentlig. Ok, vi går rett fremover. Jeg håper ikke jeg har gått glipp av noen gems nå. Dette tror jeg er første oppdrag jeg får bronse på, fordi jeg har gjort det veldig dårlig. Jeg har gjort det ekstremt dårlig, liksom. Det er ikke gøy engang hvor dårlig jeg har gjort det. Det er så dårlig. Jeg har gjort det så dårlig. Ja. Jeg skal sjekke rundt der før jeg gjør noe som helst med den der grava der. Skal jeg se godt rundt der? Jeg stoler ikke på noe. I trust nothing. Ingenting er til å stole på. Jeg har sjekket alt. La oss sjekke opp i gravplassen. Det hadde vært for lett, vet du. Hvis jeg bare kunne gått opp i kista... og ta med meg hendene. Å nei, det er en mumie. Men de er ganske så lette egentlig. Hvis du blinder dem, så vet ikke helt hvor du skal gå. Og når de da treffer en vegg. Når de treffer en vegg, sier jeg. Å ja, den løper egentlig ganske rett frem. Wow! Ikke spark meg sånn da. Det er ikke veldig snilt. Du vil brenne dem og prøve å få dem til å dette inn i veggen, for da krasjer dem. Og da kan du ta tak i mandasjen, snurre dem litt rundt, og så er det et grønt spøkelse på stilter under. Så det er ikke så veldig vanskelig, egentlig. Det er litt verre når det er flere av dem. Og du skal prøve ikke å bli tatt av dem samtidig, ikke sant? Da kan det være litt så vanskeligere. Men i seg selv er de relativt lette enemies, vil jeg si. Har vi også disse zombie-bøggene da, som jeg ikke er så veldig fan av. Vekk med deg! Åh, du løp nesten over lyset. Åh, hjerter! Vil ikke hjerter? Se denne veien! Vent, hvorfor satte de seg fast på mumien? Hvorfor gidder ikke mumien å krasje i veggen? Følg meg her, mumie. Kom denne veien. Ei, it's okay, I'm a Luigi. It's a Luigi time. De er ekstremt trege da. Var de på innsiden av han hele tiden? Der! Supert!
Hæ? Unnskyld meg, jeg nekter å tro det. Krasj da. Så løper han langs siden. Unnskyld. Kan det gå litt fortere? Hvor kommer de fra? Der! Det tok sin tid, men vi fikk det til. Litt janky er det, men vi klarte det. Da er det vel ikke flere mumier vel. Det var den siste, ikke sant? Men klokkenene forsvant av gårde. Du kan godt hente meg, Igad, nå, for jeg veldig langt unna. Det veldig langt å gå opp igjen. Vet ikke om jeg kommer opp igjen heller. Luigi, er du i orden? Så du det spøkelset med det gigantiske hodet? Han stakk av med klokkenene som vi ser etter. Vi må finne han. Jeg skal pikselere deg tilbake, så vi kan regruppere. Høres ut som en god idé, Igad. Jeg har ikke lyst til å gå hele veien tilbake igjen. Sats på at jeg ikke gikk glipp av noen gems. Jeg vet ikke. Jeg føler jeg fikk tak i en del. Men så var det en stund på slutten der jeg føler at jeg ikke fikk noen gems, så vi får se. Jeg tror ikke jeg får... Jeg mister så mye liv, jeg tror ikke jeg får mer enn broren. Hvordan i alle dager fikk jeg 3 stjerner på den? Det må ha vært fordi jeg fikk så masse gull i det der... Den der andre dimensjonen, når jeg gikk inn i døra. Det må være derfor. For jeg mistet veldig mye liv, og jeg følte ikke jeg var så veldig rask heller. Men alt gikk ut, jeg trodde jeg skulle få bronsje, så får jeg gull. Det er bra det ikke er jeg som dømmer disse tingene. Da er vi tilbake igjen. I labben til Igad. Prøv å jobbe der, gutten min! De spøkelsene later som de er mumier. Det var litt av en greie. La oss sende de smarte lille rakkerungene ned i velvet, hæ? La oss gjøre det, Igad. Dette stuser du. Vi fikk 3 nye gems, da. Og en bu, og masse penger. Nå nærmer vi oss litt mer en ny oppgradering. Det tar nok et par oppdrag til før vi får det, men det tar ikke så lang tid. Det storhodede poltergeistet, den som tok klokkenene, kan vise seg å være et problem. Paraskopet ble crazy når han dukket opp, så han må være veldig kraftfull. På den lyse siden, så tillater den kraften meg å finne ham lett. Mens jeg skanner det gamle klokkeverket, hvorfor sjekker ikke du velvet? Og du så noen spøker som prøvde å bryte seg fri. Det høres ikke bra ut. Høres ikke bra ut i det hele tatt. Men vi fikk til, vi fant buen også. Ja, vi fant buen også. Fantastisk, vi gjorde det. Ikke dårlig. En gullstjerne og bu. Og 3 gems. Forhåpentligvis gikk jeg ikke glipp av noen, vi får se. Uansett, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen av Luigi's Mansion 2 HD. Hvis du likte videoen, hadde jeg satt pris på en like på videoen, og abonner på kanalen hvis du er ny, så ser jeg deg neste gang. Ha det bra.